Dette synet er det mange som møter. Fædrelandsvennen krever betaling for mange av sine artikler. Men det finnes en vei utenom denne betalingsordningen. Nå skal jeg vise deg hvor enkelt man kan gjøre det. Det jeg gjør da er å kopiere den linken der. Gå inn på Facebook, i statusen min, lime inn linken. Her kan du velge om du vil dele den offentlig med venner eller kun meg. Og så trykker du publiser. Klikk på saken, og vips kan du lese hele artikkelen uten å ha abonnement. Men nyhetsredaktøren i Fædrelandsvennen er ikke redd for at de vil miste abonnenter. Kanskje tvert imot, det er flere som får se innholdet. Vi treffer yngre lesere gjennom sosiale medier. Så vår jobb når du limer inn URL-en og kommer inn på en sak, er jo faktisk å klare å selge abonnementet til det. Så det må se fristende ut på artikkelnivå. Ordningen kom i stand etter at leserne ga avisen tydelig beskjed om at de ønsket dette. Jeg har betalt for saken, jeg har lest, jeg har lyst til å dele og kommentere. De forventer det i en digital løsning. Så det har vi gitt dem og fått veldig gode tilbakemeldinger på. På denne måten vil avisen få flere inntekter, fordi de får flere visninger på annonsene sine. Problemet oppstår først hvis leserne slutter å abonnere, fordi det nå er mulig å lese alt gratis. Stavik tror ikke dette kommer til å skje. Hvis du tar deg den jobben med å gjøre det, så vil jeg nesten si at det er et lite kompliment til oss, da, at du er villig til å gjøre det. Men jeg tror ikke det er noe sånn... Det er veldig få som velger den løsningen over lang tid for å få lest.